Martin Ødegård, mine damer og herrer. Et vidunderbarn har presentert seg igjen med 16 på ryggen og 15 år på kalenderen. Alt han gjør er så lekent og så klokt og så konstruktivt at jeg har ikke sett maken av en 15-åring, i hvert fall ikke i Norge. Og jeg begynner å tenke på hva jeg har sett i utlandet, så sliter jeg da også, faktisk. Det er stort. Mannen i bildet, gutten i bildet, unnskyld. Er han Norges største fotballtalent? Ja, uten tvil. Det har blitt snakket om mange unge spillere i år, og her har du den aller største. Og det er litt sånn som Bengt sier, det har ikke noe som har vært i nærheten av det talentet her i Norge. Og kanskje heller ikke utover Europa, så det er fantastisk talent du har i Norge. Det er så mye bra han foretar seg, og det fører altså til noe. Det er ikke en sånn kremvisper som står og tar løkkafintene borti hjørnet, så skjer ikke noe mer. Blir den yngste tippeligaspillere noensinne. Sønn til Hans-Erik Ødegård, som spilte på Strømsgodset. Ja, se Martin Ødegård der. En liten hælspark forbi motstander. Lille detaljen der. Hælsparket mellom beina på motstander. Har vi sett en mer urød debutant i en sånn alder? Det har vi selvfølgelig ikke, fordi han er den yngste noensinne, men han har budt på noen tekniske lekkerbiskner og en totalt uredd holdning, Martin Ødegård. Det er herlig å se. Fin flikk av Ødegård. Mykjær kommer, men han blir herjet med noe voldsomt der, og da kommer Ødegård. Kommer seg forbi 1 og 2, og se på dette her da! Ja, det er moro at ungdommen prøver seg. Det får voldsom applaus, naturligvis. Bra gjort av Ødegård, som drar seg unna ved kampsitt til. Går og går, Ødegård. Kommer avslutningen til slutt. Der er det straffe! Martin Ødegård, han står for det som Strømsgodset skaper i dette oppgjøret. En nydelig passning opp til Sørum. Det er en ny publikumsutdeling her på Marienlyst. Dette er hva han gjør som 15-åring, altså. Ødegård. Den vinner til Storflor og får lagt inn Storflor. Den går over. Og der er det neste Sørum! Hvem er det som er involvert? Det er han lille gutten i midten her, sånn. Det er Ødegård som drar på seg folk, og hvordan han slipper ballen. Altså, vi vet ikke, jeg har sagt det mange, det er hakk i plata, men makan. Ødegård! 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 Ødegård til Sørum! Det er en 15-åring som noterer seg for rasist i sitt debut! Det er en kamp som kommer til å leve, og et øyeblikk som kommer til å leve i folkloren i Drammensfotballen. Martin Ødegård har presentert seg et av de største talentene norsk fotball har sett. Ødegård igjen. Hamon. Så sitter han! Men Martin Ødegård i forkant tar ansvaret. Som fort kan vise seg å være et avgjørende mål. Strømsgodset vil ha mer. Ødegård fortsetter. Han går og han går. Og går og går og slipper på helt riktig tidspunkt! Har du sett på maken? Det er jo nesten Lionel Messi som er ut på der! Og Martin Ødegård involvert i sin tredje skåring for kvelden. Og han har skaffet straffespark, for de vet ikke hva de skal gjøre for å ta han ut av spillet. Se. Se og nyt. Det er helt fantastisk å se. Se timingen når han slipper ballen. Kombineres det. Martin Ødegård! Den 16. mai 2014 gjør Martin Ødegård sitt første tippeliga mål. Han har 15 år! Ja, vi var inne på ung gutta, og der
Petersen. Det bare honnør til spillutvikling I Strømsgodset med hvordan man får fra spillere. Stadig nå på Strømsgodset-benken, men de skal gjøre noe flere bytter snart. Her kommer Fossum! Fossum! Og Ødegaard! Da gjør han Ødegaard, skyter I mål! Martin Ødegaard! Ha, ha, ha! Ha du stor all verden! Ja, det moro! Får lagt uforstyrret inn, og der Martin Ødegaard! Vi har snakket om sola, og I Sandnes så skiner den I form av Martin Ødegaard og Strømsgodset. De I ledelsen, og det ikke spilt mer enn 11 minutter, og det Ødegaards tredje mål I tippeligaen, det første på fremmed gress. De gutta på reklameskilten her, de har fått seg en ny helstreffen. Ja, da har de en klassekammer. Så ung du vel ikke?